Ja, lad mig gjøre litt prat, bare. Hva gang fyrir seg? Jeg finner ikke noe hjemme, så jo. Den gamla var blevet helt gåmål fra 2008. Gammalt sni og avtøyer høskande. Og så tar vi sitter vi den sista måneden, da jeg ikke har pakka og bytt ut. Så har vi gjort heimasyna. Og ta nutja søyan hon gjort i WordPress. Og jeg finner ikke allar ljøvføylanar iver. Det var i en database av elektron, og det ble flott iver, og la inn i munner telt, og det var 2800 ljøvføylar. 2800. Men så fann jeg okkur program til at jeg ikke var så vel fire teknisk, og sånn der, men mangla programmer. Ljøvføylane gjør det vi en diktafon som vi kjøpte i Tyskland i 2020, september 2020. Og jeg trodde jeg klippa sånt, men jeg trodde ikke jeg skøyta. Men nå fann jeg program til å skøyta, og så vi sitter jo skøyt. Alle de innsløyene som var ganske 6, 8, 12, 14 petter, jeg skøyt de sammen, så at 2800 petter ble til en 400 loksort. Og det så tid som at jeg har gjort alt det arbeidet, og pluss til at uploada det her. Og flyt alle søgner iver, og velja video som jeg vil ha av heimasøgene. Jeg har trutjar YouTube-kanaler. Vi kan skal til sammen 400-500 videoen øysene. Som jeg har gjort jøkken tøyna. Og ljøvføylaner øylan ekver av døymon her som støyte meg av ting, mener rettles. Ting som hugsa i og ta i tøkene avgjør, ta i okkur kordi jøkken mot hødd. Som hugsa i og tøkene avgjør så har jeg diktafonene litt her, og gjør det et innslag på 2-3 minutter det. Og det så alt sammalt gømt. Og de innslagene lever så som tøyende innslag. Tøyende innslagene ødel flott iver ved en handling som en forrydare som jeg kjenner kunne hjelpe meg vi. Så ødel tøyende innslagene kommet iver, men ljøvføylene litt deier her. Forbindelsen her ikke her langer til nå alt lagt sammen, og jeg tømmer seg fer inn i tøyende innsløyene var jeg vet ikke hvordan jeg 5-6-600 8 landa rettelig enn jeg men jeg lette deg litt her til her som jeg skriver til fer øysene. Jeg vil alltid ta i leie et innslag ut, så skriver jeg øysene og leie innslag ut sammen vi. Jeg tømmer ikke slett at jeg tømmer ikke at færre jøkken først, øynstakt av tøymon og opprettende søye til det, så jeg bare flokka hese her 400 innsløyene sunter og en 6-6 flokkar, og stående søyer her som jeg bare lagt det ut i alfabetisk ordan, vi en stutten høyte. Og jeg kan ikke være lurt alt i jøkken, men akkurat jeg vil lurt etter, akkurat hentinga. Og jeg har solgt akkurat fra. Ikke tog at jeg vil være for greffligur. Jeg halte at som togjen nå, så det ikke som øytre å være for greffligur. Det alltid på seg plass. Det øyneste som ikke på seg plass, det drepa nekran. Men jeg stand til høyten og brøl om tingene, det på seg plass som støvan nå. Fullstendig på seg plass. Det ikke på seg plass for lengt. Det ikke på seg plass å bli voldligur. Men loika loiti det på seg plass, ønskja sida. Jeg vera danseterande sveker støven og stande høtten og øyla det, ta det på seg plass som støvan i det. Det det. Og mever sier vi med 4 vikesøyane at han sier det middellinjen der, men det var til at ødel halda til at du sveker.
Jeg sier bare til ja, til hilde det også om Jeremia, og særlig om Amos. Amos sier det selv at profeteren en føyvel. Han som anminner og stederposten, han vil ha over dvost. Han vil helt være svekur. Det stendur til Jeremia. Ja, profeterne var hilne være svekker. Ja, det var generelt galtande om profeterne, og det var hilne være svekker. Ezekiel løsne. At det finner du så eller nekvastan. Så det sier bare vi han at, ja, men, ein maver som hever rattvis av røye om tingene som ganger fyrir seg og sier det, han, og flertal helt vidt som ganger fyrir seg, han kan ikke råkne vi å være nekt domtur, vel domtur. Og det har vi omgang til atla mer. Jeg vet av tog at det er for å være støvan. Og jeg vil ikke innsle spart bostur, av öll innsløyn som jeg har gjort heller ikke öll ute. Det eneste som jeg har spart bostur til akkurat at du målslige. Jeg lukket som leste jøkken at det her ombestemmer jeg meg om. Ja, men så tror jeg ikke legge det ut, hvis det var noe som jeg sparte bostur. Eller et vers, jeg tok en stå om at det er til endans. At det er ikke så som jeg snakker om her, så spart det her bostur. Så her er kanskje en 4-5, ikke morgen til, 4-5 spart bostur, av sin stotto, men det er lenge og salt av innsløyene her som jeg har skjelta at du fram. Det er alt lagt ut. Det er så fløytande på sitt plass. Så jeg ble sånn det kjedder av sånn her at jeg med skal si meg opp i ansiktet at du er svekker. Det er jeg så absolutt ikke. Er jeg absolutt ikke svekker. Men så nu, sånt og siste viko, bare nekker 5 dager søttene, så prater vi en annan mann. Av en føring som bor utenlanda, som sikkvandig har vært øyla brennande før, ikke lykka brennande langer. Og han sier mer at han omkring har rørst seg ut i omkring debattsøyen. Her som det skriver. Og han sier til at du lei mest til at flere, at onker ateister hadde sagt, at han øynast i førjen som tar hadde nekra mening for det, eller nekra, som var nekra ordentlig, som sier tingene akkurat som det var, og det var sjurur. Han øynast i førjen. Det var en fjøver om min hatt. Ja, om det er så mange at det er svekker, lett jeg halda til. Men til at godløsningene sier til at han øynast og i tikkara leire til kjøttekun kristne, som sier nekka, som er nekka, og som tårer å si at og som sier deg at det er. Så kunne du kalla med svekan alt hva du vilja, eller ikke ønske ut det. Eller ikke ønske ut det. Og jeg vil si at det nu fai og ikke heimasøyo, og at alt er rutta opp i her, og til mer strukturera, og tingene er flokka saman, og tingene ligger her. Jeg skal skriva dato til hvert innslag. Når det er gjørst, tar man brøyde navn i en fyl, eller sveiser han saman og gjør en fyl, så ble dato jo vekk når det ble opprunnelige tid opp. Men jeg har skått opp i endan av fylnavnen, april 1. Desember 11. Og i hvert øynstakt, jeg glemte det en 3-4, men utan aller fleste har gjort det, og skriva det saman ved innslanden. Bare for en ordanskilt, så at jeg vet, og han som lustar vet, ok, heter fra 11, heter fra 12, og særlig samband ved rattlesingene. Til at øynestanden jeg begynner rattlese ut 12, og rattlese holdt fram til 16, 4 år. Og gjør det nekve innstillet, og årene begynner med en tutti, årene begynner å rattlese. Men det er litt ikke her, til aller fleste. Hvis godløsningene i førjen har respekt for meg, så skal jeg bare bære det alt sammen alt. Til at det er en fjøver om min hatt, og han sier hvordan jeg halter vimmer eller ikke, og hva jeg sier om, jeg halter om ditten datten til lukka mykje, fløyte jeg da,
tog at jeg var bare til at sannløgjen trønsla sigast. Det blir ikke til at vi blir så apatisk og sovande. Det var det som de aller fleste halte om okken tryggvande. At vi fullstendige, vi nisser, vi har ongan rik, ongan bøyne, vi har ongan kraft, vi bare lett alt fære, alt bære, har ongan møyning. Ongan møyning. Og det som jeg ser, vi nekver at noen tryggvande, det ikke langt siden, en trygge der siden, jeg møtte jo en mann, en pinsa her, jeg tror ikke nevne hver det er. Han bor i Kotlafyrre. Og vi tåsa, og jeg vet hver han hver bakgrunn han hever, og hver mannen han har fyllt, Copeland og Copeland og Hagen og Smiley Joe Austin og alle tog skramblen her. Og jeg tar ikke sint, jeg gav vi til mannen, jeg kjente han i 20 år, gav vi han til vårt. Vi tar godt så sånn her fria litt, fitt, godt, brøra litt, brøralige samtaler her på gøttene, forstår noen. Og da jeg så kom jeg hjem, så hukser jeg om han og skriver noen få regler. Takk for å prate i det, bror. Jeg hukser om det og vil si at avvære de om er fylgja, avvære de imot er fylgja, løyesvøgnen og det, som løyesvøgnen fylgjer under pavan. Så sier paven er ringersvika profeter. Han er antikrist. Han er, og katolska kyrkjan er skøtjan i oppenberingen 16. Og tar som jeg vet at du har fyllt Copeland og John Arnott og Ulveren Ekman og Lorstendar, tar løya som fylgjer under pavan, som avnoktar Jesus, og sier til at personlig samfunn av Jesus er farligt. Og så vil han hava øynløyga vi islam, og vi hinduismena, og atler religioner. Og vil hava bare alt øyt, han vil hava en nødja hømsreligion. Det at avnokta Jesus. Og så færre atler disse protestantiske luttle pavaner under pavan. Jeg har ångar respekt for dem. Jeg avværer gjerne mot dem. Det er genga fløyre deir. Jeg bor etter svær for oss mannen. For jeg er ikke svær. Jeg er ikke svær en gang. Hva er ikke jeg eller nøydla, takk for det, jeg skal takka det til ett takk der, eller neka. Ikke. Hatt det som jeg vil se, og faktisk æravus, at jeg skriver telteposter til folk, sendt dem fløver, sendt dem brøv, giv dem bøyblir i postkassan, ditten og datten, gjort innslø som jeg har sendt til 20 folk, og til personlige e-mail, ikke svær fra nøkron. Folk er bare deg, lukka gildi. Benjen i Løytlandet, vet ikke. Fullstendig lukka gildi. Det er ikke i alvara. Det er omgang øtta og især for nøkron. Det skal bare være etter her. Ja. Dette fitta. Bare du er positivor. Du kan være positivor om falsklære og om vittløying. Er det godt? Det er djevelskaper. Det er tenna Satan, hvis du gjerst det. Det er løye ånder inn i fengje av Satan. Det får ikke med å gjøre. Det vil jo avvære ånder i møte. Ja. Nå, så folk er lukka gildig, det er apatisk, vil jeg si. Det er rævligt, gyselig, det har vi omgang respekt for det. Annars var jeg i Klaksvig, sørsta leier det og nassursta. Sørsta leier det bytte det meste ut av nekkant havet. Altså av bøyblion, 20 kassar. 20 kassar fra klokkan 2 til 20. Nei, 2 til 20, 6 timer jekker. Ut i 8. 300 hus. Ja. Det er stræve. Altså, man er ilt i mjøtlen, man er helt skinklotter, og det er ikke bare til at man ikke ganger det et forstånd, man skal teke seg av Bibelen her, fullfengt, og ordne så 4-5 husene i hessa søygøtten her, og her, 3 hus her, og du. Og 6 timer.
Och så är det han där bräckan här och ditt och datten alltså. Det är det strävar det. Likamliga sträve. Men det är ösne andaliga sträve. Jag ska säga det här att man føler sig som om man är i alle kroppen är jökningsgåten och en rönko. Det är akkurat som att man är purasta drena av att han har. Och det øynasta som kan bygga en uppåter till att bruka tøy og i Guds närvaro och tøy og i Guds åre. Ikke bara vi att bia. Jo, det är bön to bior, men det är inte så att jag klarar att bia och i halvan timme trycker här och be alla tøyna. Nej, det är bön, men det är också till att du stäckar. Ta du erst i Guds närvaro. Til dem som morgon är knäla i bont vid soffan här, ta plats knäla här. Och så ber vi att prisa Jesus och be och tacka och ta ger ju i 5-20 minuter. Och så ber jag sin tungon, ösne, kvörst Anna av förskon och tungon. Men så vant det att det möter gode. Och det gör det i morgon. Det kommer till ljus. Alltså, det har allt slökt, men det kommer till ljus som kom närre. Och det mål, detta ljus mål akkurat som en bataskroa. Och jag vet vad det är. Det är en kraft från gode. En kraft, det är alltså en avfyllning, en avfyllning av kraft till tjänast då. Attor. Och jag har haft lukas som oj mun hjärta herre gemar jag säger herran morgon måste till lejer där det. Här jag får inte klappsugar där men manglar att packa nu för bruka det till att packa göra klart till nästa lejer där. Och det bo jag just lukas som oj mun hjärta att gemar fri när det är. Men så kvarts men där kraften kom så blev jag spurtur av gode, vill du hava det här? Vill du hava det här? Är du lojen? Vill du tjäna mig eller vill du inte? Du hade stäcka i. Det stod några meter framför i andanon. Vill du komma av med vårt? Jag säger ja, herre. Ge mig dina kraft. Det utan det kan jag inte. Jag må hava dina kraft. Bruka mig som ditt ampo. Och ta komma till. Ta kom där. Håll till mun. Och det kommer av mig. Oj mig. En kraft från god och ett ljus. Näka som så störst. Som passar av hötte. Som melor. Så sen sa jag det hesfyr alltså. Som en annan rotorer, det var inte. En skruva ta mål. Ljus. Ja. Och ta i Guds kraft kommer så är det för ödlen åter du vet. Och så är allt det här som snackar om att føla sig jöknum skottnan som man vill le under en du vet le i en ranko. Allt är bara skott, allt är bara pettas under jöknum skottet av rankostralen du vet det. Jag vet inte eller man føler sig boka igen och bartan. Men vi Guds kraft in i ytter så følte du sterskan og ender nu igen. Som om du var för i ötlun. Och det har vi sagt, jag har sagt det før, at ta i färdig ut. Før var det vi två med påsen, men nu var det vi en badnavåkning, vi en platt, ja. Och tvär äsker stande här, och en ständen i under. Jag färdig stav i 45 bibeln. Jag har en 45 hus, så färdig 8 til bilen, 45 hus av träet. Och det tänker, man gånger i tøyma voice. Och man blir rättliga tröttur. Och som säger där att det är i andan och östne till att du ska face som människorna. Attor och ta hitcha efter där och ta som filmade vid telefonen och ditt och datten och du vill lagt ut av Facebook och inte är man populär, man vill fläntra efter. Fläntra efter.
Och så kommer man köra det här vi en blå bil vi text i alla vi runt fotlar och bibeln ordla tunkor det var och för att pojk och flänna och det är bara vinch ett om natter och bara då öliga väl vi kommer köra det så en bil att han för öl ofta bilar köra ner så kommer telefonen upp så filmar dig och lägger ut med det köra så öppnar rutan tar bibeln som ligger där och lyfter han upp och joggar rutan det var eller pojk upp efter du varst hej vita och så hit ju spekeln och så inte flänna här och men är flänna i ösnö det är har da funnit vita men sagst du ta naturliga människa ta tåler sig till det är det som är men det tror jag tema avlövast men så då är ta naturliga människa tun kroppor ta blir östen trött och du har bruk för kvult men till andliga människor tar man mätast och byggas upp. Och tar man mätast vid Guds åre, till bruk för bön. Men så är det också något annat som bygger upp till tungotalan. Han som talar tungon uppbygger sig självan, ständigt i 4 Korint. Uppbygger sig självan. Ja. Och som jag också har nekvar vittnesbord om och upplever regelliga att tar man byer och inte bara ber nu lever amen be var så där nej to be och så börjar man att känna till att alltså för som man stiller och prösar och bojar att det går närvaro att han bojar ösne han bojar och vitar om du menar det minns väl ta jag var ny frälstur och Arne var åndsdöptur sort. Jeg kunde vi først øya spesielle bønaløt inn i kammeren, særlig at jeg slagt til ljøse for nere knæ og bæ lunge, ta gjørte vi først på en veien, at ta kunde vi først merke til at en Guds nærvære var her, spesiell Guds nærvære. Men det kjenner jeg bedre nå, ta jeg så gjerne blir en åndsdøpter og have oppleva nøygavner og i tungetalene, at disse tingene tar jeg nærre. Og brukje nu tøy og i bøn og boje og bi Herren kom, bi Hellig Andan koma, tager alt bi han kom og styrkja meg. Så kommer han, og jeg suttje onkur ting. Det er en 2 veker siden at jeg ber her, og jeg sa at himmelen var myrskur og svartur. Men så suttje jeg i himmelen av himmelkvolven at her er svar, akkurat som jeg suttje til akkurat, det er logisk akkurat som man ser Jesu naglamerske. Og så blir jeg, og takke Jesu for hans fullkjørda versk, for hans fullkjørda versk og Golgata krosset, for hans blau. Prysen for det fullkjørda verset, du varst det. Og så börjar det att lysa. Så lyser akkurat som utjøgnene her, hålet som suttje her. Men så sier Hellig Anden rett hendene opp og prysa, det har jeg ikke gjort. Så rett jeg hendene opp og suttje mine hender, fære opp i himmelen, og ta fære inn i seg her, tvørst utjøgnene her, myrske skuttjene, og så sier Hellig Anden, åpne hendene. Og så åpner jeg hendene sånn. Og ta skrattner himmelen. Ta skrattner etter her svarta, og ta fer i øster og vester, og ta kommer himmelst ljus om man lever med. Sånne ting suttje jeg med i bie, og i andan. Ja. Og det er ikke til at man fantaserer. Det er ikke til at man har et løvligt fantasi. Nei, jeg har tingene vil ha vurst mer. Jeg suttje deg. Og i andan. Ja. Hese tingene har vi haft suyane og første ferie ble anstøpter i 94, ta byrja til å komme. Og etter, til veteren 18 år, ta byrja knapplig at øyrene ble elektrisk, det var rei, og det var lekstet av øyrene, akkurat som at tver klemmer var sett av øyrene. Og i en viko her, jeg får ut av vese hukte at sånn her, øyrene var rei, og det var akkurat som det var elektrisk, men så ført det. Og så begynte jeg at høyre og i andan.
Ja. Og jeg minnes ta jeg sa mina første sjøvn, det var i 55 til en bønaløtt i Reykjavik. Men det var nekka som oppnægist, og så fortsetter det. At han til. Ja. Halleluja. Men du leser om hese tingene i apostlasøvne. Peter ber på teatjen, og så han at her kom han nyer, og ferfødt, djør, og alt det der. Han var i en trans, og han sa en sjøvn. Og tar hørte, Filippus hørte, han hørte, fær og halt jeg trettast om vagnen her, han får rennande. Andi herrans tella i. Ja. Og det stendt lesa vi til at ønglar tella ut deg. Men hva er ønglander? Ønglander tænande andar. Det er andar. Ein øngel var i kammeren som til å vakna i morgen. Og jeg vakna i tulja og hørte at møvelige ting mine tænasto, ting som Herren vil. Og ofte det sånn at Herren endurnudjar det som han vil vittar, og ofte, og i munnen for, til morgen hva til klare. Jeg misser mot i alt, og jeg ber meg undan. Men så det likevel her, vil du djeva det, eller vil du ikke? Vil du tjene meg, eller vil du? Hva vil du? Og ta jeg sier ja, og sier ja, Herre, jeg vil det som du vil, men jeg orsker det ikke, du måst gjøre det, så kommer den kraften her. Og så man før og fire mer enn hva man kan. Nekv mer. Det bare en spørning, hva vil du? Du Herren råkner ikke ved vi skulle gjøre ting i okkar egen kraft. Jeg behøver ikke. Men i hans herre kraft kunne vi alt. Halleluja. Ja. Siden nå det september, siden 21. februar har vi bort ut Førske King James til 94 bygder. Og med har gjort Høyvøk, og han gjort en part av Arjun Øysne. Men altså, jeg vet ikke hva leier det, altså nesten hva leier det, og onkel kveld midt i viko. Og annars hinne kvelden har vi sittet pakka. Og jeg vant etter for å tekka 2 år. Det nesten liot. Vi finner 90.600 bøyblier. Det nesten liot. Her kanskje 1000 etter. Det minner jeg til. Sånn gonge det. Men det til at du krever å være viljer. Du krever å være øyen og overgiven, undergiven Herren. Og egentlig benjen 4 at ikke standast. Du benjen 4. Det var benjen 4 alle tøyene fra du først løt du begynne å tøye og så alvor hvordan størst det at jeg kunne gjøre det at jeg var begynne å tøye. Ja, nå ikke gjevast. Så var det til at man var egentlig lengt framme for seg selv. Man gjør det nekv mer, kanskje tror jeg for seg nekv mer enn hvert man egentlig pjautist. Man kunne godt 2 timer om dagen, 5 timer om dagen. Det var ikke nekv mer. Tog at jeg var benji for at enda her, at så hesen mæveren begynte å bygge her, og han var ikke for å fullføre, som det stender i evangeliet. Bygge torm, du var ikke for å et atlas er krutsk, vi såsen ekon, møte futjendan, som kom i såsen ekon, og så kunne han ikke. Han har ikke fyrrøkka seg. Jo, jeg har fyrrøkka meg. Det er ikke jeg har ikke planlagt det her. Jeg har ikke atlet det her. God du atlet det. Ja. Så det til at en maver som jeg kjenner avkærer meg for å være bei 8 og annet. Altså, det er en maver som har lyst til meg siden 2013, men han sier akkurat som han frafallen i det. Han får det drekka.
og leva i håret. Og han vender om fra tog ordentligane, og teker krossen opp at og fylgjer Jesus, så han frafallen. Frafallen, og døyr han så får han fortapt. Hvis han hikker etter mer nå, så skal han vite til at det er det som er møyne. Og han er en baptist-bakgrunn, og han sier vi med, jeg vil snakke med han sier til at, nei, man kan egentlig ikke missa det. Det kan man vurst. Han er vel langt å mista. Ja, og han rønser seg, og teker krossen opp at og fylgjer Jesus. Og jeg ber for en dag og daglig. Men det var altså åttan flaskene at han kommer til himmels. Og åttan til at livet vidværende som han hører på hvor. Til det atler han seg åpenbart. Det er ikke til at han snavar øyne for og hever røst i atter. Nei. Han valka seg ut i og ble vi. Nå. Og så skriver han til moin at jeg vet hvor du er sjúrer. Du er en frumurare. Er en frumurare, sier han. Og tar vi møtas, så teker han hånden av meg, og hygger etter ringen av meg. Ja, hva er det her? Han har flotte ringer, hva? Så helder han til at limer og omkring felaskapet. Utsendur, det var trenavur, hva du bo i Osland, og hvordan var det ta? Osland, det? Jeg tjekka myndlistaskole rett av ikke 4 år. Bor jeg sjømannsømnen? Frumurare? Jeg har alltid hatt frumurare. Nå, det er så lengt fra at jeg er nekra frumurare. Jeg har gjort innslø. Her som jeg har tale med til frumurare. Det er ikke mot høvus kalla at gjøre det, men det har vi. Og jeg tog at det. Og just link til døms allan amont som avdukket høy rettelig nekv. Nei, så ringer den her til meg. Jeg har fortalt det før. At det at da jeg kom hjem etter 2003, da jeg vil frafattelen 6 år, at da og 96 bøyntørne fell fra. Så sa jeg henne ringen her tverrferer, og jeg skriver det under der bok. Så tar jeg enda noe javur, altså jeg drømte til at når jeg sa det under sjøen og sjøen at jeg røy en trist, og så sutje jeg at okkur glinser av håndene, og jeg sutje det ringen her. Og jeg røy en trist, ja. Og det brente på av mine årbakkan, og jeg skulle regva fram, og dette var en sera vanda med til røver. Og så sa jeg til at jeg fikk en kraftlukka som og begynte regva så rævlig kjøtt. Og ja, det er en spørning hva man skal fortelle. Men særkjenne tann at jeg var enda noe gjør i 2003, og ber inn i kammeren til meg, så stender en angel eller mever framme for meg. Og så en kappa. Han luktes nekka som han selv var. John Wycliffe. Jeg vil si ta John Wycliffe skulle avhøyrast. Han var tverrfyrt til avhøyring. Man har malerøyer av noen, at han var en søyen kappa helt ned til føds. Og hvis meveren stod, vi sonjastotjen kommer. Og han legger hånden av sonjastotjen, og av hånden er det ringeren her. Og jeg sitter han vel, og hånden blir stål, og fokus av ringen. Og nå er det enda noe gjør, nå sitter jeg at den der ringen som herren vurste meg, og er fett fra. Og jeg tegner han nye til at jeg sa han så klart, og feida så snart til meg at færre løyde etter sin ringen her, kjeiptar han, og køyr han til hånd, køyr han at han fingeren,
som annor hava sin giftering, så skal du være gifte ved Jesus resten av din liv, tog at herre tøyer koma, mot kall kommer krevja det av meg, at fullstendig innsikla og fastur, at svøyt ikke Jesus resten av min liv, men at tjener jo noe tjøkken tjukt og tomt. Så jeg får så til havnar og får inn til Leif Erik og Godtlotten, vi bare gav kamerater, og jeg har vært til Søyan ta. Faktisk Søyan får inn her til førerne. Og jeg sier, skal jeg ring, og jeg ble i tjøkken bøker, og så sa jeg, hatter han. Ja. Og så bestilte han og sier hva skulle stande inn i øynene til mellom meg og Jesus. Det kommer ånken vi til mellom meg og Jesus. Her standa 6 bøkstaver inn i øy. Og så kom han, og han kostet 4.400 kroner. Han åtte kostet 500. Han gav meg avslåttur 4.200 til det var. Jeg kvitt han inn i skapene. Ja. Limer under hemmelige fellesskapet, det i all døyles ikke. I møte i ødelen hemmelige fellesskapet, det har alltid vært. Det var ikke vel av. Altså, folk kunne ikke bare sige, bare påstande, jeg har alltid to til, og så jeg til to sider. Det skulle bollar og suppen enn til. Det skal annet enn bare påstander. Og om du så heier okkur preg, okkur hersen har sagt det, hersen sier at ja, fuck likva. Jeg gikk av myndlista skola i Íslandi, i Reykjavík fra august 93 til mai 96. Av myndlista og handida skola Íslands. Det var det som gjør det kvann dag i vikene. Ja. Og så bor jeg av Akerøy i 3 år, jeg var giftur her. Og stjauren kommer, han var frumurare. Men det var ikke noe som mer dumt. Jeg avtaler det. Det sørste samtale jeg har ved han, det var under 3 kvarter. Her tar jeg enda noen år. Det tar jeg seg opp. Ta prætika i fyren. Og tala i møte at den som vinner ruinen som gong fyrir her norre, frumurarskapen og atlandsnær. Her øylen frumurar og Akerøy. Det største samkomhus av Akerøy til frumurarplass. Her vi ångant vi inne. Jeg har ikke ångant haft nekka vi tar å gjøre. Herren har vi kattlet meg og givet meg disse tjenestene. Jeg stand ikke til svars for tøymen som jeg har samband vi. Jeg har samband vi Geil Ripplinger, Nico Verhoef og Sveis, Tony og Susan Møllerskov som tog King James til Dangst og gøte evangelister. De fikk samband vi i 2008. Så det Charles Nicholson som har samskipet prentingene og innsamlingene her i Ivre. Så folk har vi bare haft skrivelig samband vi. Charles har vært videre med her øyne for henne. Men til sånn at videre noen hemmelige fellesskaper på nekra måte. Iver høver alt øyles ikke. Det bare vanlige kristenfolk. Han er pastorer og Nico Verhoef, han bibelskolelærer i Sveis. Tja baptisten her. Ikke en større skole, og en liten akademi som han har selv. Og i sin egna heim, eller i sin egna tjattleramøynhøyd. Det faktisk tjattleraveksumme. I behøver ikke størst organisere noe som helst. Men det King James only. Alt sammalt. Det det som jeg har ved å gjøre. Det det som jeg byr for hver morgen. Byr Herrens signing og verju i deg. Halleluja. Og så det tar sørste prenterne som har prentet alle bøyplene til noe som heter Bearing Precious Seed i Milford, Ohio. Her noen gode menn som jeg finner samband ved i Jøkken Charles, som samskipar prentingene. Han min mæver i Amerika. Jeg ikke hans mæver, han min mæver. Jeg slett ikke undertøymen. Jeg vil ikke finne noen kroner fra dem. Jeg vil ikke hava noen kroner fra dem. Jeg gjør ikke 4 penger.
Jeg gjør dette for god. Det var god i himmelen som kattler meg til det. Problemet er at folk tror ikke er god, og kjenner han ikke. Og det eneste som de da så nekka logiska forklaring og ja, han må være utsendt ångstand fra. Han må være han må være en jesuitter sjálvur, eller en frimører, eller akkurat. Han kan ikke være ekta. Problemet er at de er ekta. Ja, det var det. Og det var god. Og i himmelen at de har rønt mjøle på seg. Og jeg må si, hva du sier ved somme folk, men du sier, come on, mever, en mever, ungen, altså, jeg har ikke færre gengant ved en badnavåkne, bygd, hvem leier det, og sitter hver kveld i viken og pakka bibler, og haft arbeidvis ned i 8 år, og vært i spott, og vært helt for svekker, jeg vært helt for svekker. Jeg må nu falt ikke, og gjørst til vi hverandre, utan å stekka. Hvis jeg, du vet, utan til at jeg kom innan fra meg selv, og til akkurat herfra det kommer. Men det er ikke av meg selv, det er givet av god og lagt ned i røyme, som er kall, som noe som er mafylja. Er mafylja, du? Ja. Er mafylja, du? Det er akkurat som om, jeg vet ikke om det er så, men ta god enda nu just ut kall, det vil sånn som er, at det er så høgt, og det er så negv og så krevjande, det er absolutt, det er totalt. Det er totalt, altså. 100%. Og jeg har aktiveret her, jeg aktiverer her, holdt her oppe. Men ofta er man nianfyrt her. Man er egentlig nianfyrt her. Og ta i det svipsar, så får man enkur, og man gjør det for gode. Men så ofta så ryser Guds kraft i øynene, og man nær å gjøre det som man vet, er god vil. Det er den der rødden som jeg hørte i morgen. Det er den angel som stod. Jeg visste da jeg vakna, en angel stender her, han er så høver, og han er av tog til slænen. Jeg har opplevd at bare angler, bare som kommer og ber henne på, men jeg så har også sett verndarankler og kruksankler. Kruksankler tar det større og sterskere. Ja. Ja. Og til at folk ikke har opplevd neka, og bare avnokter alt og sier til at du måst bestemt være en jesuitter eller en frimørere sjálfur, vet du hva, jeg kan ikke takke meg av det. Jeg kan ikke takke meg av det. Vet du, problemet var og i munnen føre. Akkurat som Samson, at han har en vøyklaga for konefolket, eller konefolk kom og i middelen han er god. Du vet. Det er det som at god vilte, for min skyld, at det skulle take en ring oppa for hans avsjøv, som han har vist mer. Han har givet meg han. Jeg tenker når han nyer og får, jeg skal ha en sånn ring, han skal ha en stjøtno oppi hjørnen her, til det sa jeg at han ringer den her som sa. Den stjøtnen her. Her bort. Tog at ta jeg kom fra Oslandet i 2003 vi har en flikkvara og i mai måned ta drømte jeg da trudja for at jeg så en flikkvara komme ur Norran. Han dreia inn og Rydevik og han krasja i
Øyna for nere i bøyen og tverfer etter venon iver etter bøynt fra skolan og holdt iver til Misjonshuset i Riddervik. Og var splatta etter öllum venon. Og jeg følte at jeg kom opp. Han lendte nere i bønnen, og jeg sa meg selv han kom ut nere, og jeg var i fyllen. Men så enda jeg dreimer vi at her som flikkvaren var kommet ur luftene, man sa stjøttene glidra alla stedene, her kom en stjøttene fram, som ble nekk bjærstere enn hina stjøttene, og hun luste, altså, fyra for så kraftiga som hina stjøttene, og blakt, akkurat som en nuttstjøttene, men hun var, men hun kom bare fram. Ja, og jeg vet hva det er. Jeg vet hva det er. Og hvis mæveren som akkærer med for å være flumørere, så sier han, er dette morgenstjøtnen? Morgenstjøtnen? Det er ikke morgenstjøtnen. Han heldur morgenstjøtnen være Lucifer. Jesus er morgenstjøtnen. Hvis vi vet løyen hånden, så får vi morgenstjøtnen. Lucifer er han som fell i Jesaja 14. Så at mæveren bare blir forvirret. Jeg sier nei, hadde den stjøtnen som Herren visste meg i dreimen, tror jeg ferir, som kom fram av luftene da jeg kom krasjaur, da jeg kom fra Ísland og krasjai, og jeg var i fyllen, og han bygde meg opp atur, og røste meg opp atur. Så mener jeg be øyne for det her, så sutt jeg en mann, som han undergjør, men så begynner han å genka, og han kommer opp, ein part, og næsta part, og han kom opp i 5 trinon, inntil han var kommet omanfor hjørna, og ta var han større og sterskere. Ja. Og det var sånn at jeg brukte, og et halvt år, 2003-2004, og et halvt år brukte alle mine frutøy. Jeg leser i Bibelene, kom hjem fra arbeid, det var bare oppe kammer og i Bibelene. Läs Bibeln och be. Läs Bibeln och be. Läs Bibeln och be. Hej han anna gera. Vill du anna gera? Det var alltså Dalsa Bibel. Ta. Ja. Intil Herren visste med King James tar røyna skyra Guds ord. Halleluja. Ja. Ja. Men så det sånn her røst i Herren med oppatur. Og gav meg fotla styrke. Han sier ved meg her i Kjeilfems point Arne Fedl fra at you will be dead for 6 years, but I will give you new bones. New bones. Og så sier han ved meg, and you shall be king. Ja. Det var det som han sier ved meg. Og i en park i Lervik i august og i Kjeilfems. Har en halv med til Hetland så fortalte man noen ting. Ja. Men hvor var det deier og jeg 6 årene her? Det var tog at jeg fedde om et egna svør. Jeg har døpt meg, men jeg begynte å genge at det er misjonshus noen. Og boka i under 4 gruppepress her, vi tog inn så vi med noen munne tog i døpen atter, og det var akkurat som en orstapotter som ikke får vatten. Han tåtnar opp og dør. Jeg har 2 orstapotter standet her ivrig, andre for vi har dødja. Det tog jeg at jeg gjev dem ikke nok, jeg dreier dem ikke, jeg dør ikke pleie der i Øtland, jeg vet ikke. Jeg døy. Tog jeg at jeg avnokta i grundene. Jeg avnokta i spøyran, som var til at jeg døpt med vi røtten, kristnen, døpe til under vatten, og på at hun egn og trygg, hun egn og jottan, og av en strand i Hetland, og i 95, da har jeg døpt meg her, ja. Det er avnokta jeg. Og det gjør det at det døye. Ja. Men det måtte jeg takke atter. Det tok jeg atter 2006. Herren visste meg av en bønner som sammen med en øyesmann i skåpen. Og det var en øyelig kvirlevinder om meg, og lenge tog ta, i vikevis. Men ta i vi bare bød til.
og jeg ber Herren fyrirgjøv meg til, at jeg hei skammast vid døpen, og at jeg nu atter tog klettfasta støv vi ta natta døpen, og nok det er kyrkjunar døp, nok det er badna døp, som omgang døp. Han er, badna døp er ikke. Han som ber badna døp, han er slett støpter, men du kan være frelst for tog. Men du skal døypa til ordentlig døp hvis du er frelst. Og ta fikk kraften atter her. Ta fikk, eller ta åpnast, og et annet, det ble frukt, det ble, alt ble, stormen var vekk, det var bare frigjord. Atna til. Halleluja. Ja. Nei, jeg sier det akkurat som at jeg har rønt mjøl på seg noen, Herren vil kalla meg, og jeg fyllt ikke hånden, og atle meg fyllt ikke hånden, og folk vil meg, folk møter meg, heta meg, sier svekur, whatever. De kunne si hva de vilja. Men det er en sera staurur og tungur, flottur, penur, pafogla fjøver min hatt, at godløsningarna sia, tar som heta krig til kristne, det er bare øyne av det kun ødlun som bekjenner kulør, det er bare øyne av det kun som tar å si nekka. Og hvis en samme med så fortalte meg at det er godløsningarna, at det er den øyne som tar det her respekt for det, han sier til at, det er faktisk negg folk som bekjenner, som har lyst etter og jøgn arene. Og som jeg sier der, nå, jeg finnes bare nødt til å ha og jeg har bare lagt alt ut, altså ikke solgt fra, at det er alt på sitt plass, alt. Jeg har skjelt handan og ditt og datten, rævlige ramler her, pura svekker her, og ditt og datten, det er på sitt plass. Det er nekka å være svekker i vår. Som støvan det er på sitt plass. Jeg sier at avvære til om til at støvan er hatslig, og at til skulle takke tingene i alvara, og ikke fylltja bispe, ikke fylltja Meinar Svartaløy, ikke fylltja Jekvan, Sakariasen. Han er helvete svigaprofeter. Han er en utforhold av ådlur og ormur, snifundjur, sløymotor. Det er hva han er, altså. Ja. Det er hva han er. Ja. Og som jeg sier der, hese mennene man skriver til der, tar sige ikke. Tar sige ikke. Det er alltid det vil rævelig, hvis du sier noe avværende, noe som ikke er positivt. Når det er falskt, hvis det bare skal være positivt for en brus, at det satans snifundene, at det snifundene satans, er kommet inn ved at alt skal være positivt, og så kommer liggen så kommer liggen og falskt lærer inn, bare at du er som noe positivt. At det falskt er dette. Her sitter som kvaldanar patje. Johannes evangelier, øyna traktat akvarium, Bibelen er her. Så det er ikke noe Bibel, 2 Johannes evangelier, øyna traktat akvarium, og i en påse, og så ui her. Og her er kassar som ikke har pakka enn, som er tætje ur salda fyrir, tar standa enn her salda fyrir. Og her sitter jeg, og annars så gjør innslø, det som jeg sitter i George Point nu, ta seg til her. Og her som kassen som stender her av båren, og til her på som er legge telefonen at ta i tåse. Nei, så etter sånn her medveren, han avkarte med for jeg være. Frøymurare er et eller annet, vorst. Man vet hva det innebär, altså. Han sier, du ginji og ankron, du måste bestemt ha ginji og ankron. Ankron universitetet. Og jeg vet hva han mener vi universitetet til altså, jesuitiskon universitetet. Det er ingen do så vel som du at tåsa utan han har lært, og føre det fram, og alt det som du gjerst.
Att det allt vi en hemlig agenda. Jag var i tankegången att vi allt det där. Att det som man enda vi som man bara huxar om konspiration. Och hvis ikke alt etter tøynen lorste, det som du har hørt, hvis du ikke er pura øyne vi tar som du lorster etter, ja, så er man bare jesuitter, altså. Men hva problemet er at det er altså ikke? Hva tar man ikke er jesuitter? Og så er det også nett her at jesuitter færre alltså jag känner till att jag har läst det och lust att du vet efter tar man som avtog att jesuiter gänga och skolan och tar vara harst tränar tar vara stoltur stål men efter en ordan du vet efter en sån ordan katolsk ordan till att utföra speciellt ting du vet för katolska kyrkorna. Men problemet er det er ikke. Og du kan halta det alt hva du vil, hva du vil, og påstand at du sier det tusen fyrir, men det er stadigvæklig. Og jeg vet at jeg ser ut av netten at her ganga akærer etter fram om atlar, altså at det nekkar som er vi har brukt det gode, eller har gjort spesielle ting av nokens leie, så løyter du på det om han er jesuitter. Så finner du ankeren som sier det at han er. Men kvart, altså, er du alt, altså, finner så anger ratter sanner godstjenere, er så atler innsnukter devlar. Det kan ikke bare til. Jesus og i sannlige søgner tjenere, er altså øyn. Og en tjener til Jesus. Og det er nok at jeg vet det. Om så andre ikke vil jeg stelle på meg, halde til at nei, ja, det er altså og som jeg vil si også til at du kan ikke ha steg nere av torgen i havn, bare utenfor tinghuset her, og gjeila og prætige med det sodomi og sånt, utan til at du er en frumører sjálfur, til at hvis du hei gjørst det, så hei Mortensen sendt folk ut etter der at teka de omgengande. Så det er prekvum til at du måste være en frumører sjálfur. Prekvum til? Nå, det som det er prekvum til at jeg legger ikke ut det, om jeg vil tidsen. Jeg visste til at helt ikke vant deg til at jeg stilla dem her at jeg for aller helst har leva babu hver jeg løtte. Det visste jeg vel, men det gjør det likevel. Tog jeg til følte det som åtte jeg gjerast, og det måtte gjerast. Men jeg stod ikke her og gjeila i lykka greffligene som jeg gjør det i omkring innsløven fra 2013-14. Ikke så ekvislitt. Det er som at ta hei diktafonen at råpe ui. Nå, men jeg røpte altså. Prætika jeg en halvan tøyma, øyne for en tøyma. Jeg er flere for steg her, tror jeg for steg her. Og prætika. Men det er vi loven som innsats. For Jesus, ikke for hei Mortensen, eller for frumurere, lorstendene i fargen. Jeg ønsker vi tar gjøre. Ikke inn i eia. Jeg sier som jeg samband vi Gail Ripplinger, Tony Susan, Nico Verhoef, Charles Nicholson, Al Brayley. Det er alt baptist, og de vet at jeg er ikke baptist. Jeg har ikke lagt fingrene i middelen. Jeg har sagt at jeg taler i tungen, og jeg har fortalt dem til at da jeg fikk at jeg kallet til hørte en høyrbæra rødt, da jeg tykker ikke på høyrbæra rødt alltid. God tale er vi mye dreim, mye så rett. Ja, men det gjør det, ja. Men jeg halte til jeg har respekt for meg, og sikker at jeg legger ikke fingrene i midtelen. Jeg sier det bare som det er. Men jeg respekterer deg,
Tog at jeg elsker Guds ord som jeg elsker. Og mer damer det stek vel, og jeg har alltid tog med damer også mer stek vel. Og han brentingen her av Bibelen, 9000 gjener og heila Bibler, og at her, du kan atle det kostar nek, men det alt givet som frivilliga gaver av baptisten i Amerika, hva det kostar, det vet jeg ikke, flere 100.000. Det kan slett ikke gjerast opp akkurat. Det kan ikke gjerast opp akkurat. Det er givet som en gave. Takk så vil de hava med gjevat opp akkurat. Det kunne de slett ikke. Det er slett ikke finnes akkurat opphatt fra tømmen i Amerika heldur. Tar sett du 8 cent av hver bibel. 8 cent. Og tar man så råkner det opp 9000 ganger 8 cent, det er bare nekker 100 kroner. Og det kunne det ikke komme og mjölka med 4 bostad. Ungen i førjen kan si at det er jo seltøven under førska King James. Ødel få han avkjøpes opp på postkassan. Eller i postkassan hvis du har en grønn av noen. Avkjøpes. Jeg er ikke å røyge meg opp her, det har vi ikke gjørst. Jeg har ikke finnet noen kroner fra Amerika eller nekka som helst. Jeg har givet. Morgen hva du tåler å høyre. Morgen hva du får fortelle der. Til og med meg god. Lukka mykje. Som frivilliga gaver. Ja. Jeg har en konto som flyter så snakk over av hver måned. Og ta jeg her en avvis oppad, så gjør jeg en flyting over til Bearing Precious Seed. Sjalt nu, alle tøyna. 3 måneder så flyter de en røyvelige oppad. Av pengen som jeg fortjener. Men som jeg har givet til god. Jeg prater ikke tøtjent. Jeg lærer ikke tøtjent. Jeg lærer til videre ikke under tøtjent. Ja. Men vil anker djeva tøtjent, av som frivilliga hjärsta, så trykker vi at det finner tokka i Guds egen. Men det en maver som lærer tøtjent, det en pastor som lærer tøtjent, og pratikar i sånne samkom at de skulle djeva tøtjent, og så svikar han ut av sjálfur, og herrer møter tøymon, og anlegger tøymon ting som han ikke gjør sjálfur, så var han dømt for gode. Jeg har hørt om akkurat pastor, som hever døy, men kom natter, og som fann seg sjálvan i helvete. Og det var årsaka av pengasvitje. Jeg skal så gjøre av til at han vil prætka tøtjent, men ikke gjørst det sjálfur. Prætika du tøtjent, ja, så skal du være strengast ved det sjálva. Det er. Så jeg prætik ikke tøtjent, og ja. Men flyte så som jeg sjálfur suttje at det er førefyrt. Og løype eller leipe ankra måned så har vi ikke ringa samskrivet det. Ty at jeg har ikke sagt vi god her er for at jeg var der tøtjent. Det har vi ikke sagt vi god. Min hjertans innstillingur, det som jeg har frifyrt, til at jeg er ikke under tøtjent. Men Herren elskar en gledan djevara, og er glad for jeg stola, tøyme som avkjøpes djeva Guds år. Jeg kunne aldri djeve fotland fotland kostnad til de som har prentet det her for meg, til flere 100.000, men av synder kan jeg djeva. Av synder kan jeg djeva. Og jeg vil heldur djeva så nek som jeg kan, heldur enn så lyd som jeg kan. Det er det verst. Så sannelig, Janne. Gjør så vel.
Jeg faktisk sier at her, hvis jeg ikke har haft lært dette her, det er ikke noen teknikker, men hvis jeg ikke har haft funnet det av, at det er en løy å genga inn i Guds nærvære. Hvis jeg ikke kjente Guds nærvære, så jeg ikke kunne stege og i sitt tjeneste i det stand i. At tøya Guds år, bæra Guds år, og standa ønsomadler vi reformationsbibelna, største ønsomadler må til minne, man hever omkring hendinga på sjøen vissar. Men egentlig ønsomadler som en talerør, en forsværer i auto, allmänt, lukka som. År ut og år inn, ødvitt auto, alt det her, og standa vitta. Jeg har ikke orskat det. Hvis jeg bare kjente til at her, at bia, og bia, og bia, men ikke kjente til det, ja, men boja du, og pressa du det inn, fortsett nu, ikke gjevast for å komme jøgnen, og alt det. Men det kan øyne for kjenne til, som ikke akkurat jeg har haft de opplevelsene som jeg har. Jeg vet om Luther at han, og menn som har haft større tjenester, tar skjøttet til at tjenesten kravde til at tar for tulje opp og måtte bygge lunsje. Og hvis du ikke gjør det til, så klarer du slik det. Så klarer du ikke det som du skulle gjøre for godt. Og til å si akkurat det samme, til å fære ut, til å genga tjei tøymer ved Bibelene, hus. Bygd at den har bygd, til utrolig drenande. Og det øyneste som kan bygge meg opp atter, hvis jeg ikke har vi møte ved Guds kraft, hvis har vi et møte ved Guds kraft her som det ordentlig kommer inn, så er jeg fixaver, altså. Fixaver, det er bare, altså, quick fix, altså. 8, 2, 3, 100%. Det er bare, det er bare som å fylla bensin av tankene, altså. Det er plutselig regnene i røyen. Du kan ikke være en liter mal, en annan liter, nei, du leter bare renne og ferdig ut. Så det er just det. Sånn er det. Sånn opplever jeg det her. Og et møte ved Guds kraft her som han kommer og fyller med, det er fyrir ikke urhatter. Da det kommer, så er det kommet til det at du at innehalda det, og bruka det. Ja. Men et eller annet her, hvis det er Wesley-mennene og Charles Wesley og Luther og Tyndale og tar har brukt negva tøybøen, negva tøymer kanskje. Det kjenner jeg ikke til. At det er negva tøy høyla nætter, det kjenner jeg altså ikke til. Men en tøyma, eller halvan tøyma tryggar til et eller annet såret, det kjenner jeg til. Men jeg kjenner til at møta Guds nærvær som man krasjar inn i mur, altså, her var det. Akkurat først, man kan si fra en sekund til et annet, nå er det kommet. Og man følte kroppen. Om tar følte det, det vet jeg ikke, men det følger jeg. Ja. Og at han har til hent, tar ikke ikke annen mening enn lovprysan. Tar det bare lovprysan, herre, takk at du komst, takk at du møtte meg. Ja, det er det. Oi, ting er rett. Vågløkka for kontefølsk, hva det mener vi tog i. Det er det at man er bleiter for dem, man er ikke noe herrer. Det er vågløkken. Det er egentlig at her, hvis du, Herren vil at du skulle ta ring på av i hånden, og at du fingrene her som menn har gifteringen, så løsner at man gifter vid narkono, så fer han av vinstre hånd. Lukka som, nei, du har ikke nummer 8 i min løyve, til nekka som omafyrt her, til nekkar som omafyrt her, til Herren Jesus Kristus. Det er det som er. Det er for jeg skjer det ut av papp, at ångan til i min løyve skulle ta henda, at nekka kone skulle kunne komme inn i mitt løyve, og omkalfatre alt kopp og øtlene høtte, og føre med borstor fra tog som Herren vil.
Det skulle ångan hända, och det skal ångan hända. Til det som hatt det mest for mer. Og for at, minner meg jo daglig at man bruker alt sånne hendur. Hvor du erst. Hver er kaus du har sett. Hva du gavst til. Altså, det personligt. Og som vi har vært pura søk, vi har sagt, altså, ringeren skal av, alle skal to ut. Men når man ringer fyrir seg av, som er fer ut, altså. Tror jeg halda til at en mævren som ringer som at han må være et eller annet snedot. Men det er det ikke. Jeg behøver ikke. Så forklarer, jeg har ikke skammast vi, så forteller jeg dem bare alt, jeg så en der ringer, tror jeg ferir, og kjente da man skulle takke. Jeg har tidlig på ringe på vi mer, heter det med Jesus, jeg har tidlig ringe på vi Jesus. Det blir ikke til, ingen gjør det. Jeg vet om nek som har gjort det. Jeg vet om akkurat tro på det som ikke kallt til å fære til Afrika, og en utlendingur, Helgi Råbergsson, og jeg vil snakke med onkel folk, eldre tryggvann folk som vet, ja, tann og tann, onkel spesielle personer til jeg møtte under for trusjen, ja, han var en sånn røysande tro på her, han er ringe på av Jesus, hon er ringe på av Jesus, det visste flere. Men til en personlig sak, og har man tidget det, så gonger man ikke atterfra det, aldri og i løyven. Før skal hånden av. Til vet jeg til kjenner mine prætiker og mine hoksan om tjonabandet, at det er til deg en kiler. Så trofast er i møte Jesus til deg en kiler. Til deg en kiler. Jeg må fortelle, det var illustrert etter en indiskon frelstemann, en prætikomann. Han fortalte om fra kommunistatøyen i Russlandet, at du fengt 5 pastorer, og puntet der, bardet der, det var blær og svarster om alle kroppen. Og det var en herovaste som stod fyris ned, og han nøytte å gjøre det. Og så var det når i Siberia, og han kordet der ned i et vatten som var bøytan, først skulle der genga nakner ute, og der døy ikke av tog, så kordet han der ned i et vatten, og det var bare spurningen tog til blåe blir frista, og der døy jo. Så sitter han i en stål i av og nøyder at ikke nøyder det. Men så fer han en sjøen fra gode. Han ser 5 ønglar komme ned i luftene, vi en krono, og tar standa, altså vi hver sånne krono, tar standa opp i høtten av hverjen av sånne 5. Og så begynner det å dodja. Det er ikke bare en halv time, så døy der. Og så hver som der døy, så setter angelen kronene av høtti Adamen. Men her var en angel som fører opp, og så kommer han ned i rettur. Så fører han opp, og så kommer han ned i rettur. Og han visste ikke hva hender her. Nei, ta visste seg at han med en knappligane leip opp ur vattnet og evnokta Jesus. Han evnokta Jesus. Og ta lov høyt klæger her til han, og en cigar og vodka og alt. Og han simpelthen evnokta Jesus og sett seg å drekka og røyja. Og lett seg ut i et tjukka russiska kynni og alt det her. Men hvis den her oversten, var hans handførder om at det finnes en god i himmelen, som jeg ser pastoren hadde prætika, og han vendte og på stedet, han leip ut i vattnet, spill nætjen, og sier, Herren Jesus Kristus er Herre. Og han valgte at frist og hel her, til han ville hava kronene, som er her som evnokta av Jesus, ikke gått jo om. Han fikk ikke ta kronene. Tog kanskje ikke evnokta av Jesus, og stadig få kronene. Jeg evnokta ikke Jesus. Jeg stande fast ved han. Kostar hva det kostar må. Kostar hva det kostar må. Jesus Kristus er Herre, han er min Herre. Han er ikke bare Herre, han er Herren. Fyrir okkur en 12 troi. Jesus Kristus er Herren. Og King James. Ikke vi tykker av Bibelen her, Alexandriska Vespapur, her er han bare Herre. Han er Herren. Han er Jehova. Han er ikke feiren, men han er soneren. Soneren er også Jehova. Heilig anden er også Jehova. Og feiren er Jehova. Vi tar en god
som trutje personer, som lukka nek for god hver sin leie, men som ein god, ikke trutje god der, ein god, halleluja. Han kjennes du vi, min Herre Jesus Kristus, han frelste meg som 15 år gamlan, fett fra honom 5 år, og 6 år tyverre, han er ikke noe i enda noe kjeime. Han enda noe kjeime, og gav meg alt atter. Og sette ring av mine hånd, skekvar av mine føtter, og gav meg en tennast. Han får ikke et avnokta. Og han sa hva til si om meg, det meg lika mykje, ikke så vel.